Runde 6 fra Mystery Grand Open, nummer 8. Vi ser nå på Henrik Farstad mot Göran Frost. De er på 9 poeng. Ja. Mye draws på toppordene inn mot nå i siste runde. Det viser to karer som har en veldig snevig måte mulighet for å komme inn. Ja. Men ting har skjedd. Så det er en veldig kul matchup, to gode spillere. Mm. Så det blir spennende å se. Det er Burn fra Henrik mot Absan Traverse fra Gjøran. De nye, nyere dekkene i Modern. Ja. Så spillerne er klare. I gang med noe muligens, vi kan gå helt ned til bordet og ta en titt. Ser ut som en god syver for Gjøran. Mm. Så han har nok land. Ja. Han har boble, da. Boble er land. Jeg finner han sitt. Alt det trenger han. Alt det trenger. Henrik går til 6. Mm. Det å titte på, hvis de skal melde med hvem titter på tokkordet ditt, er fremdeles ganske... ikke helt innenfor, så det som ser på ikke gjør det. Ikke gjør det? Nei. Og det jeg merker selv er hvis du møllegrunner, annonserte møllegrunner, så tenker du at jeg mangler bare et land. Ja. Titter du seg landet der. Og det er surt. Og da jeg orker ikke det. Nei. Da kan jeg ikke leve med den matchen. Nei, det er både psykologisk og spillteknisk ikke godt valg. Nei. Men fristende. Alltid litt fristende å se, kunne det gått? Åh, det kunne gått, det kunne gått. Og så ser du at det ikke kunne gått, og så er det en god følelse. Ja, nå klarte jeg det, nå var jeg lur. Nå er jeg lur. Ja. Det er jo en... Det er jo en litt rar matchup noen gang. Du har en som har lyst til å gå lavt, og en som har lyst til å få deg til å gå lavere. Mm. Traverse-lista spiller jo... Er det en Death Shadow-liste, eller er det ikke en Death Shadow-liste? Det er ikke en Death Shadow-liste. Åh, ja vel, ja. Ok, litt mer spice. Det ser litt ut som en form av tool-deck. Ja. Bundet sammen av Traverse til Ulvenvold. Mm. En mana, har du delirium, kan du sende opp enkle hva du vil. Ja. Mye utilitet. Land of Creatures. Land of Creatures. Mm. Mange creatures virker jo mer som spells. Ja. Finner du en sånn, så finner du den bra. Ja, og kort sånn Shriekmaw. Åh, Shriekmaw er god. Det er gøy. Det er gøtt. Liten Doomblade. Litt av Doomblade. Noe av Silver Bullets i Modern til å spille. Litt av terror. Litt av terror. Terror på bein. Terror på bein. Mens Burn gjør det Burn skal. Ja. Spille Goblin Guides og Swiss Bears og brenne. Brenne. Sende flest meste til The Dome. Rett inn The Dome. Vanlig å se Absan Traverse, som sagt, med Death Shadow. Mm. Fordi jeg går fort opp i delirium, fort ned i liv, og får ut en billig 6x eller 7-7 eller 8-8. Mm. Men altså, da valgte du ikke spille Death Shadow, eller spille mer utility. Mm. Slipper da altså å spille mange av disse døde kortene som bare cykler, ja, uten å få så mye ut av det. Går ned til 5. Mm. Det er altså siste runde før toppotten. Ja. Kne på 4.
Ser du det sånn? Square. Går til ball. Bot. Det er vondt. Men det er bedre enn å holde en hånd uten, hånd uten land. Bobble. Bobble deg. Ja. Oi. Her blir det... Kan det... Litt av... Finne en dommer? Kan det... Det blir... Nei. Få se seg. Brutalt. Brutalt. Lands livsprøv. Slå opp med. Ny Totsis. Totsis er egentlig ikke så godt kort mot Burn. Men når du klarer å tømmeholdet er sånn at man gjør nå på en lav mulligan, så er det jo helt helt ok egentlig. Ligger så godt foran. Her er det riftspotene som er ja, eneste jeg kan spille. Så, Bojuka Bog. Jo da, det er gæst det også. Det er aldri hva som kan skje. Trekker en bolt, ser du sånn? Hugge for dere... Hugge for to, skyt for tre. Det gjør han etter ti. Ja, pushen, ja. Ja, pushen. Nå skal man spille en goif. Ja. Putten i veien. Goif er en 3-4. Liten 3-4 goif. Men større enn swiftspill. Ja. Så teoretisk sett kan jo Henrik bare trekke bolt, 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 og så er det over. Trenger et eller annet bolts. I hvert fall bolt, bolt, bolt. Det er allerede spilt en bolt. Ja. Ja. Bolt, bolt, bolt. Lava spike. Ja. Av en. Green Flayer, ja. Det er et av disse kortene som har vært innom en del decks i Modern, men aldri funnet et virkelig hjem. Nei. Vært en del Absan-dekker, vært prøvd i noen Jund-dekker. Men her ser det litt fantastisk ut, hvis målet er å få Delirium til Traverse. Putte kort i graven. En Delirium. Spiller en Green Flayer. Green Flayer. 4-4. 4-4 frem på? For to. For to. Gjør den skade, så får du se på topp 3, putte så mange du vil i graven. Det stemmer. Det er ganske bra. Legger tilbake på som du vil. Ja, fikse toppen, fikse delirium, skumme unna land. Mm. Bare gas. Grim Lavamancer. Plutselig var den Boruka-boggen litt relevant. Ja. Fjernet av litt mat. Bare å hugge inn for 8. Trigger jeg Green Flare. Siege Rhino, ja. Finner jo den andre pushen han trenger for å klarere veien neste runde. Dumper alt i graven? Ja. Er det Liliana vi ser nå, eller push?
Nesten dyp som happ. Kan til og med gå litt Java Plus, kan du ikke det? Discard Lingering Souls. Så vet du hva du spiller mot. Bare de to små gubbene. Velger du i diktet. Det rydder vei. Så jeg tror tilbake. Nå tror jeg vi ser Fatal Push slå med begge. Push. Vel, Lamancer, få inn to skader. Må du bare gå upstairs. Liten goif check. Fortsatt 4-5. Betalt i grava, vel? Ja. Skal snus, det tyr. Ser vanskelig ut. Det var det. Ja. Mulligan lavt treffer Absan matchupen, da er det vanskelig. Gutta skal sideboardet. Hva har Henrik å jobbe med her da? Har Henrik jobbet? Brigantus, Path Exile, Dragon's Claw, Attackers Command, Destructive Revolu, Deflecting Pole, Fork Bolt, Wear and Tear, Rest in Peace, Stone Silence. Rest in Peace. Rest in Peace. Rett inn. Skal aldri få Delirium lenger. Skal ikke ha Delirium. Kan vurdere Relikker. Ja, mer av det samme. Hvilke, du vil ikke fylle for mye Nei. Av det. Vi har kanskje en fin split. Høres logisk ut. Du må også se på at han tar inn Path of Exile. Ja. Må bli kvitt goifer og store gubber i veien. Ellers er det vel ganske greit. Ja. Se hva Gjøran har jobbet med. Han har Collective Brutality, Damnation, Engineer Explosives, Fulminator Mage, Ghost Quarter, Kataki Wars Wage, Liliana The Last Hope, Lingering Souls, Maelstrom Pulse, Reclamation Sage og Surgical Extraction. Collective Brutality. Det er jo burn-killeren. Det er burn-killeren. Drep gubben din, ta et kort fra deg og drain for to. På tur to. På tur to. Da er du med i spillet. Ja. Ellers, Engineered Explosives for en. Kan rense bordet for ja, tre måneder, så har du renset hele bordet. Ja. Så, ellers er det vel greit. Mulig du vil ta en Reclamation Sage litt proaktivt for å prøve å ta Rest in Peace og lignende effekter. Ja. Eller, om du tenker så langt. Ja, eller å ta... hva heter det igjen? Eidolon. Det er jo en enchantment, ja. Det, ja. Ja. Reclamation Sage kommer nok inn. Ja. Perfekt måte å finne med, ting å finne med Traverse Tool & Gold. Mm. Så det er 3-4 kort inn for hver spiller antageligvis. Se om de har tenkt noe lenger enn oss. Ellers så ser det greit ut. Ta ut oddsisene dine. Ja. Høres lurt ut. Mm. Og... kanskje ta ut noen Searing Blaze slash Searing Blood i burn-dekken. Ja. Vanskelig å få noe særlig value der. Ja. Det er egentlig bare to mann av tre skader i trynet. Ja. Markere noen skader på en goif er liksom ikke så nøye. Det er spennende å se. Håper begge kan holde 7 nå. Det er... jeg holder mer shady hender mot Absan enn mot Aritex.
Når de går discard inn i discard inn i Liliana, skulle du ønske du hadde det ekstra kortet. Det veldig vanskelig å ha lite ressurser mot dem. Hvertfall når de spiller Lingering Souls i tillegg. Her er du bak. Tøft å tråkke, er det sikkert. Tøft å tråkke, er det sikkert. Men, trefarget dekk, du spiller en farge, nesten. Veldig mye rødt, litt hvitt. Du kan vinne på å være effektiv i starten og komme foran. Ja. Hvertfall on the play. Se hva gutta holder. Henrik skal antageligvis være on the play. Og det liker han jo, som Burn-spiller. Håper han... For en god skjul, håper jeg. Unnskyld, nesten jeg så en del likt her, ja. Det var noe her jeg tenkt likt. Og begge holder. Ja. Perfekt. Arud Mesa, fetch, sjokk. Tenker vi får se en... noe rødt, i hvert fall. Ja, det... Det er som egentlig rødt. Det er som egentlig rødt, ja. Sable Foundry. Da er det bare å gasse ut en Goblin Guide, da, så er det i gang. Der var nødt. Mye bedre enn i stad. Finner svampen. Svampen er god. Svampen er veldig god. Jeg tror jeg ser tur en Inquisition, tur to Collective Brutality. Så jeg tar av justeret på Gjøren Kryptotermen til Gjøren. Så får det riktig. Ja. Bobble i spill. Ta en titt på motstanderens dekk. Får ikke gjort mye med det, men det er greit å se hva som kommer. Få en artefakt i graven og trekke seg et kort. Svamp, kostek, sultøren. Kostek, sultøren? Inquisition og kostek. Lettere å spille på en sort. Det er lettere å spille på en sort. Hoi, det er en hånd med gas. Det ser ut som begge spillerne har noen helt fantastiske hender. Burn-spilleren er vel egentlig bare et eller annet unna å ha en også perfekt syver. Og Gjøran har Inquisition inn i Collective Brutality. Ja. Så begge fyrer på alle cylinderene. Ser ut som er litt forsiktig med Collective Brutality når han har en Kedge, nei, Kedge sier jeg, en Relic på hånden. Ja. Vær noe fort gravlig borte. Stemmer det. Men du bryr deg kanskje ikke, når du får så mye value ut av, eller den tempoet du får av å gjøre essensielt tre ting på en runde for to måneder. Top check. Fin del av det. Det er fair. Det har vært mye gode Goblin Guide hits i dag. Ja. Så det er land i alle retninger. Fair magic. Fair magic. Ta to, men du skal få et land. Det er høflig. Ned til 15. Hvor mye skal jeg discarde? Og hva? Jeg tror ikke du bryr deg så mye om motstanderen din går relic neste runde. De må bruke to mana, en hel tur, på å ta graven din. Da vinner du så mye tempo. Går til 13. Og så... En mode. To mode, tre mode. Det er jo det kortet ble hypet for i starten. Muligheten til å vinne tilbake alt tempo mot Burn, tur 2. Skullcracker antrekk. Spiser bolt. Ja.
i hånda hans vanskelig å spille. For bare relikken i spill. Prowess trigger, ja. Når relik gjør en skade, er det en god relik. En god relik. Nei, slutt. Collective brutality, nummer 2. Jeg synes det god dross. Men kortet et dekken av en grunn. Collective brutality inn i kjører start med inquisition. Får tatt mesteparten av hånda nå. Ja. Ta riftbolt. Riftbolt er borte. Det er jo greit når det går så fort. Ikke skjedd noe enda. Der. Ned til 10, opp til 12 igjen. Antageligvis. En mode. To mode. Tre mode. Noe sånn på et land, relik og helix. Kraftig. Kraftig med brutality. Bare krekker relik, ja. Finnes et land. Det er bare fire burnspills nå. Jeg vet at han har en helix på han. Da har vi en. En. Tre og to. Tre og fire. Velger du å gjøre noe midface? Kanskje det en Eidolon? Skal vi ikke gjøre han være på 9 liv nå, etter den Lightning Helixen? Jo. Så få fikst opp i det. Ser ut som jeg har skuttet. Perfekt. Maelstrom Pulse. Spike der. Ja, det to. Ned til 6. Lenger sånn.
Du er på tre. Og siste. Og der var den. Der. Det var veldig mye gode svar. Det var det. Som ble møtt av enda mer gode trusler. Ja. Da vi 1-1. Ser at det hjelper ikke å ha gode svar når alle kortene I dekket gjør det samme. Tre skade, tre skade, tre skade, tre skade. Vi så ingen totsisser nå. Inquisition. Vi så han pitchet han til Galactic Brutality. Åh, det perfekt. Mm. Da genererer vi enda mer liv. Gjør det. Da har vi Gjøran on the play, game 3. Jeg har ikke fått sett noen traverse action enda. Nei. Se litt tutring og litt silver bullets. Han hadde jo relikken da, som stoppet. Åh, relikken var god. Vi ser hvordan det blir med Mulligans her. Her får Traverse. Par land for Gjøran. Henrik ser noe land, ser noe brenn. Blooming Marsh, Inquisition. Perfekt start. Ser Mountain, Inspiring Vantage. Path to Exile, Goblin Guide, Relic, Goblin Guide, Last Spike. Kom igjen. Kom igjen. Må vel ta en guide. Og likevel bli slått av en guide neste runde. Føler disse fastlandsene fra Kaladesh har gjort mye for mange decks I Modern. Spesielt Absan var veldig sultne på å finne et sort-grønt fastland. Samme måte som Yun sitt sort-røde fastland. Yeah. Så ser man kan gå helt smertefritt tur en discard og ha to farger. Yeah. Ser også at rød-hvit Burn kan spille Spring Vantage for å kunne gå smertefritt Goblin Guide-turen. Fair Magic. Treetop Village fra Goblin Guiden. Ja, det kanskje fair å komme til. Jeg tror vi 100-100 på Goblin Guide hits I dag. Ja, mer eller mindre. Selv når det var to I spill. Ja. En god dag for å spille mot Goblin Guides. Fetch. Skal vel finne seg en hvit kilde? Det høres rimelig ut. En Hallowed Fountain. Nei. Temple Garden. Temple Garden. Temple Garden. Nei, swamp. Nice. Yes. Faktisk bare en swamp. Goif. En 3-4 goif. Hadde vært mer spice med Hallowed Fountain, men den gikk I dag. Gikk I dag. Finner vel... Planes in med Traverse. Det jo to modes. Stemmer det. Det en Attune with Aether, uten energi. Så får du en smertefri Planes. Smertefri Planes. Mm. Her det bare... Relic-knekk. Relic-knekk, ja. Sving inn. Ah, jeg liker når Goblin Guide større enn Tarmogoyf. To-tre Goyf. To-tre Goyf. Hugg. Kan også bare... Goblin Guide. Til Goblin Guide. Ja, trade-up, det så på den Goblin Guide da. Legger opp til et stort angrepp neste runde.
gir nå også muligheten til å gjøre han til å bare decaye. Master Impulse. Æsj, det er jo grisete. Det er ganske grisete. Men gas. Går vi for stor igjen, og kan hugge inn for tre. Det virker alltid tåpelig å spille modern uten å spille Maelstrom Pulse, når du ser det greiene der. Ja. Jeg føler det er noe av det kraftigste de deksene gjør. Tenkes nå. Må få en skade, må bli kvitt Goyf. Antageligvis bli kvitt Goyf. Spark seg. Ja, fire til. Fetch. Nå har Goyf blitt en større. Instant sorcery land og creature. Creature, nei, 4-5. 4-5? 4-5. Men ikke delirium for Gjøran. Ikke delirium for Gjøran, nei. Så langt bare en type. Henrik tar seg av de andre tre. Eidlån. Den er god. Den er veldig god. Det er også en enchantment. Så kan jeg fort se en 5-6 goif her. Ja. Ja. Går ned til 9. Da trengs det bare 3 burn spells. Men Goyf er stor og rask. Ja. Inn for 5. Ja, Relic kan jo nå fjerne enchantmenten. Hvis Henrik vil. Ja, det er lurt. Ja. Goyf nummer 2. Så han har mismatched Goyf. Har vi noen flavor judge som kommer inn og... Det er ikke noe game loss for deg, det? Nei, det er det ikke. Det er ikke det, da. Ja. Spiser på. Nå skal du trekke et kort da. Nå må du, ja, trekke et kort på Relic. Gjøran poengterer det. Flott. Helix tar seg av en 1-2 Goyf. Ja. Så blir det en 2-3. 2-3 Goyf. Umulig å holde de nede de der. Alltid flott når du ser Burn begynne å spille kontroll. Hele dekket med til removal, kan drepe alle gubben dine helt til du går tom, og så begynne å skytte deg. Yeah. Finnes et land. Vox går i fin et land. Det er vel også bare basic på Ja, det stemmer. Men du får lov å hente noen basics når du har delirium. Ja.
Mener du det? Jeg mener å huske at det er sånn det fungerer, da. Slå for tre. Og treat of village. Så nå gjør han det bare land. Og han går i for spill og tweet up village. Mens Henrik har spike ned til 6. To kort i hånda. Bolt-bolt, eller? Rift-bolt i hvert fall. Jeg trenger bare en burn-spill til, da. Brutality. Jeg tror det bare går duress drain. Ser utmerket ut. En mod. To mod. Ja, det er jo en slags burn-spill, det. Ja, ja. Deflecting Palm kan jo fort gjøre 5-6 skade den på en goif. Eller med en goif. Fyrer opp Treetop Village. Svinger inn for 7. 7 skade. Og en til Gjøran. Jeg har påpeket at Collective Brutality er et bra kort. Collective Brutality er absolutt et bra kort. Det er det. Hei sånn, velkommen tilbake. Vi så nettopp Absan slå Burn. Ja. Collective Brutality. Det er kortet det. Skal vi se om det holder for Gjøran for å komme inn i topp 8. Det er en slim margin. Liten 5%-er. Men den er der. Den er der. Så andre kjimse av de små marginene. Og god magic. Og god magic. Så blir spilt. Takk for oss. Vi ses i topp 8.